Ok, på tide å finne svaret på et av universets store mysterier. Vær i sausen, baby. Jaha! Et deilig syn, gutta ut på byen. Kjæringer får kølle, hatere får tyn. Møtt opp så gryn, de bærer en lapp. Og så en pause fra the club for å trøkke ned en papp. Dukk den største, peia med et laken. Men hva var den lukta? Hva var den smaken? Finn svaret med en av høstapplausen. Hva faen har de putta opp i, baby? Hva er i sausen? Bislett og Beirut, Balkan og minnet. Frokost for playen, så nå skal vi finne ut hva denne salsaen består av, som gjør at folk har frotser til ditt værsut på våre 90-åra. Husker første gatepappen, rød saus over ny kvern og forelappen. Men hva er den ultimate mix? I sausen så finner du the hangover fix. Jeg skal ha bort på kjøttet, jeg kjører ikke tørt. Det skal være creamy, og det skal smake gøtt. Jeg er på Balkan og jeg holder det G. Jeg skal ha mest mulig saus, jeg spiser kebab med skje. Jeg får lenge svar. Men sausen der var saucy, er det russisk kaviar? Babmann sier det, top secret shit. Så fram med reagensrør og et testing kit. Oh shit, god damn, det her er ballsy. Player J, ELA, jeg lever flossy. Keeper shitten saucy, stilen min er raus. Håger som en gris, jeg drukner hvert nylig i saus. Og Harry J nyter kebab-sesongen. Digger fortsatt dronninga, digger fortsatt kongen. Null sad, den satt der den skulle sitte. Safta var fra... Hva er i sausen? Milf er på saken. Den beste spilleren til å finne denne smaken. Er det yoghurt eller er det rømme? Lett for en feinsmekke kokk å bedømme. Alltid ha sterk selv om tårene triller. Rimelig pinlig for en hardcore spiller. Adekvat av den hvite og mer av den rød. I morgen den dag skal dette rasshølet blø. Like hemmelig som recipe på Coca-Cola. Like skadelig for sommerkroppen som med bolla. Den digger sausen på folkets, den er ikke fake, nah. Den er så real at jeg bruker den som protein shake. Når de koker opp en sauce som er boss, så vil du ikke vite hva som knaser når du biter, baby. Bare chill, bestill en til. For sausen den er smooth som en kokte vind. En ekte Michelin-gutt. Fuck ikke med saus og smaker virkelighetsflukt. Striba man går ned for flytende gourmet. Nattmatten Champs-Élysées. Hva er blandingen? Hva er meningen med livet uten lama la Mediterranean? Hva smakte god sausen som drepte to draugen? Medium pluss, om man skal tro bæsj. Gutta slasser og gråter og tipper hardt. Men det var et spørsmål her, og det har ikke blitt besvart. Kan jeg få noen flammer ifra tungen til kongen på haugen? Fra han som klør seg på pungen mens gutta chopper opp sauen. Ikke høggern, ikke eldre våga. Snakker han med baren på tomgang og sausen opp til pågang. Så døds opp i lufta, for her kommer trassen. Her kommer kebabkongen, Harry motherfucking Tass. Gi meg sausen ifra go-go med hår og flass. En ekte Harry Tass. Eter babben sin på dass og marinert ned i sausen er et blodig plaster. Holder full før en babben, er ikke typen som faster. Ryktene om kebabkongen ljuger ikke. Må være saus med full sprut, ellers duger den ikke. Er du prippen, så har du ikke noe der å gjøre. Eter kebab hver dag, fra lørdag til lørdag. Saus som gir deg trailerbart og hår på brøstet. Frekken tekst på bitch midt i Smestadkrøsset. Harry Tassen er en rude boy som Roger. Sitter på dassen med en kebab og håger.